Takk, president. Jeg vil selvfølgelig takke komiteen for et veldig godt samarbeid også i denne saken. Jeg har også lyst til å føye til høringsinstansene på listen over de som fortjener en ekstra takk. For så vidt både i denne saken og den forrige, så viser de en helt utrolig evne til å kaste seg rundt på kort tid og gi gode innspill. Og det er også kjekt også å kunne kvittere de ut og ta til følge mange av de innspillene som kommer. Vi har en jobb i denne komiteen, og det er å forhindre kø akkurat nå. I domstolene, i politiet, i påtalemyndigheten. Rett og slett for å kunne håndtere den situasjonen som kommer etterpå, og sørge for at ikke vi står igjen med alt for store restanser. Tiltakene etter koronaloven har hjulpet veldig bra i den tiden som har gått. Nå må vi få den formalisert og lovfestet. Og det gjør dette forslaget, som i all hovedsak får full støtte fra komiteen og Stortinget. Så har vi gjort en liten presisering, og det gjelder saksbehandling i Høyesterett. Der har vi gjort det sånn at noen av sakene kan... Der gjør vi det opp til den enkelte part å vurdere om det er hensiktsmessig med skriftlig behandling eller ikke. Det tror vi er en fornuftig måte å sørge for at parten føler seg tilstrekkelig godt ivaretatt i den rettslige behandlingen. Så må vi samtidig sørge for at påbegynte saker i Høyesterett da ikke må begynnes på nytt, så vi lager en overgangsregel for dette. Nå blir det veldig teknisk, men i innstillingen så står det at regjeringen bes komme tilbake igjen til dette i en proposisjon. Det skulle stått i forskrift, bare så det er sagt. Så til slutt vil jeg bare takke igjen komiteen for at vi klarer å skrive sammen og få til bred enighet. Jeg tror det har sin egenverdi i saker som dette.